I oppgave 2c så skal vi integrere 2x minus 2 delt på x i andre minus 2x minus 3. Og i det jeg skriver den funksjonen, så innser jeg en ting som jeg ikke så med det samme. Jeg bare så på funksjonen, men når jeg skriver noe, så hadde jeg merket det. Telleren er den deriverte av nevneren. Og det er en veldig fin ting, fordi vanligvis så kan vi tenke delbrøkoppspalting her. Dette er en perfekt funksjon å integrere med delbrøkoppspalting. Men fordi telleren er den deriverte av nevneren, så kan vi innføre en substitusjon der vi setter u til å være lik nevneren. Og vi får du dx lik telleren. Nei, sorry. Jo, telleren. 2x minus 2, som betyr at vi bytter ut dx med du over 2x minus 2. Og det betyr at når vi skriver om integralet her, så får vi 2x minus 2 delt på u ganger du over 2x minus 2. Og da kan vi stryke den mot den. Og vi får integralet av 1 over u med hensyn på u, som jo er logaritmen av u pluss c. Nå skriver jeg log i stedet for ln, men det antas å være det samme, fordi som regel når vi skriver logaritme uten et eksplisitt grunntall her, så er det e som er implisitt. Så om du skriver log eller ln, så går det for det samme her. Det var bare, jeg tenkte ikke over det i farten, men det spiller ikke så mye rolle. Så det blir da log av x i andre minus 2x minus 3 pluss c. Du kan ta deg tid til å faktorisere andre grad funksjon også. Det blir x minus 3 x pluss 1. Du kan bruke ABC-formelen, men det går an å ta det i hodet også. Du er ute etter to tall som summert sammen blir minus 2, og som multiplisert sammen blir minus 3. Og de her to passer. Hvis du gjør det her mange nok ganger, så kommer det forholdsvis kjapt ut. Men ABC-formelen er jo der for å hjelpe deg hvis du ikke tar det sånn. Ja, nå vet jeg ikke, hvis man hadde løst det her med delbrøkoppspalting, så hadde man vist at man kan delbrøkoppspalting, og jeg tror delbrøkoppspalting er noe som veldig mange synes er litt i overkant vanskelig. Men samtidig, hvis du bruker delbrøkoppspalting, så kan hende at sensor tror at du ikke la merke til den fiffige løsningen at telleren er den deriverte av nevneren. Så selv om du bruker en av metodene, så kan det også være lurt å skrive i bunnen, bare at vi innser her at vi også kan bruke den andre metoden, der du bare uthever den metoden du ikke faktisk brukt. Bare sånn at sensor er klar over at du så det også. Uansett, jeg håper dette var en grei forklaring på oppgaven.